Er du klar? Ja, nå jeg klar. Lykke til. Fitbit Privacy Policy, Terms of Service and Privacy Shield Policy. Contact and write to the privacy officer. Hvordan føler du deg nå? Nei, jeg litt svett. Får du noen gang satt deg inn I alle disse vilkårene du må takke ja til når du laster ned digitale tjenester eller treningsarmbånd? Jeg prøver jo å følge med da, men jeg skal være så ærlig innrømme at alt det som du har lest opp nå, det har jeg ikke klart å sette meg inn I det. Nei, det veldig krevende, men hva tenker du om disse lange vilkårene og alt det folk må sette seg inn I? Jeg tror nok at de kunne kortes ned ganske mye. Du kan få de viktigste essensen inn på noen få korte setninger. Og så er det at det veldig viktig at forbrukerrettighetene våre blir ivaretatt. Ja, det tror jeg vi helt enige. Det var veldig imponerende løping du hadde der. Tusen takk skal du ha for at du tok deg tida til det her. Takk skal du ha.